Han har kjørt fra New York til Nordland på 5 år. En reise som har tatt den 62 år gamle Hubert Krigel og hans hjulbeinte russiske venn fra tropisk varme til vinterkulde. Men kalde Nord-Norge har sine varme sider. Since I passed the Arctic Circle, everybody's friendly, everybody's open, they say hi on the road, you know, in that car, they're driving, they say hi, it's all exciting, you know, I love it. Selv om denne bensinpumpen er ukjent, so what do we do? Er det langt ifra første gang han fyller opp tanken på et ukjent sted. All right, so let's see where we go. På sidevogna har han en reiserute som teller nærmere 40 land og lange strekninger. And this is when I left New York. Lidenskapen for reising og sidevogn har ført ham rundt i store deler av Amerika, Europa, Asia og nå til Norge. The plan is to go north. And there's only one road to go north, E6. So it should not be that complicated. Han har lagt igjen mobiltelefon, kone og 4 voksne barn hjemme i USA. Reisen startet da den tidligere eiendomsmegleren sa opp jobben sin, solgte leiligheten og vred om tenninga på motorsykkelen sin i New York. I had 2 choices. The first one, I keep working in New York City in Manhattan for the next 10 years and after 10 years I will be poor. Or I sell everything, I go on the road, I live a fantastic life for 10 years and then I will be poor. It did not take long. Med et budsjett på 150 000 kroner i året må Hubert Krigel leve nøkternt. A little pâté and, you know, some kind of survival food. Og han sover helst ute. In the tent, sleeping bag, I can sleep outside by minus 40. I have no problem with that. Men litt luksus er likevel viktig. So that's my spare red glasses. I had 7 pair of different color. 1 pair a day. I have an extraordinary life, you know, very open, very free. I have a privilege of the life I have, you know, I realize that every day. Not many people have this kind of freedom in their life. The where you go is not important. How you do it is not important. Just do it. Just go on the road, you know.